hold av dette med de siste 4-5 sekundene. Ja! Og i så fall så har Kristoff nok en gang parkert Torien Spurt. Og vi får se hvem det som kommer her. Her kommer en meget tapper Gabriel Rask, som var i ferd med å gjøre det større også. Vi tar imot også han. Og her kommer de inn, den ene etter den andre, som har gjort en enorm jobb. Men størst jobb av alle, og etter helt imponerende kjøring og riktig timing, da Kurt Asle Arvesen forsto at Thor Hushovd og Edvard Boasson Hagen hadde løftet på baken bak og kom opp og kjørte inn 2 minutter, så skjønte han at han kunne ikke sitte i denne gruppen, han måtte gå alene, og gjorde det, og har ikke kikket bakover et sekund, bare tenkt på mål og gjenta bedriften fra i fjor, da han i den hardeste løypen som ble kjørt gjennom på lange tider ble norsk mester, i år kanskje den letteste løypen som ble kjørt på lange tider, er blitt norsk mester igjen, og han viser han har Tour de France på venninne. Det blir en utrolig interessant palle, og Alexander Kristoff har levert en ny kraftig søknad om et liv i proffrakt ute i Europa. Han gikk inn til en utrolig spurt her. 2009, det er Kurt Asle Arvesen. Her skal vi få et skikkelig spurtoppgjør. Og her har vi fått mål, også Luca Bianchi og Rauma Rytter. Målfilmen tar seg av dette. Og her spørtes det. Det er veldig, veldig bruk. Her deler seg med Toving. Mian, Sparbanken Vestri også her. Sparbanken Vestri, det er riktig navn, og da skal vi ta med alt. Hun er fremdeles god utført til å oppføre den andre klasse over og plasserer litt på 2-3 da. Og nå starter vi løs om alle sammen her. Nå synes vi bøker når vi tar i det flykte målet. Ikke så mange, men vi starter vi litt til. Og så kommer det.